Ja, tusen takk for innbydelsen til å komme hit igjen. Jeg har vært her på katolsk gråbrød en gang før, for halvannet år siden. Det var kjekt. Og takk for at jeg fikk tilliten til å få lov til å komme igjen. Et spørsmål som jeg kommer til omtrent sånn halvveis i foredraget, men som jeg likevel reiser til å begynne med, det er et alvorlig ment spørsmål. Og det spørsmålet er: har den kristne sannhet lenger en plass i det offentlige rom? Det skal jeg sette inn i et større perspektiv, hele spørsmålet, og det tar litt tid før jeg kommer til spørsmålet, men jeg likevel annonserer det nå. Har den kristne sannhet lenger en plass i det offentlige rom? Men jeg skal begynne mer i det åndelige hjørnet. Everything will flow from what you worship. Alt strømmer ut av det du tilber. Og disse engelske ordene, de tilhører biskop Barron. Og jeg synes det var så godt sagt at jeg måtte sitere ham. Fordi det går inn til kjernen av hva det handler om i kveld. Hvem er Gud? Hva er Gud i ditt liv? Og det er faktisk det mest fundamentale spørsmålet ved det å være menneske. Hvem er din Gud? Hvem er din Herre? For svaret på hvem eller hva som er Herre i ditt liv, det er nemlig bestemmende for hvem du er og det livet du lever. Everything will flow from what you worship. Og den første kristne bekjennelsen, det var Kyrios Christos. Kristus er Herre, eller bedre, Kristus er Herren. Det er helt til kjernen av hva de kristne har erfart i åpenbaringen av Jesus Kristus, av hans ord, undervisning, hans død, og forståelsen av hans død og oppstandelse. De første kristne erfarte Guds åpenbaring i Jesus Kristus, som ordet som ble menneske, og de så hans herlighet, en herlighet som den enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Derfor så bekjente Peter, som kjent, du er Messias, den levende Guds sønn, og de første kristne bekjente Jesus som Kristus og Herre. Dermed så er vi på sporet av hva kristendom er. Kristendom er ingen idé. Kristendom er ingen filosofi. Kristendom er heller ingen etikk. Kristendom har en moral og en etikk, men den er ikke det. Den er troen på Jesus Kristus som Herre. Og det betyr at det å være kristen, det er å ha ham som Herre i sitt liv, og bekjenne ham, og leve med ham, og gjøre hans vilje. Den som tror på Jesus Kristus og bekjenner ham, har hørt ham si: om noen vil følge etter meg, da må han fornekte seg selv, ta opp sitt kors og følge meg. Og Jesus har lært kirken å be: skje din vilje. Apostelen Paulus, han setter dagens tema inn i kontekst. For temaet er: du skal ikke ha andre guder enn meg, og hvis vi da har andre guder enn Gud, ja, så er det avgudsdyrkelse. Og avgudsdyrkelsen finnes i mange former og utgaver. Men apostelen Paulus, han er ganske jordnær og konkret når han underviser om hva det er. Han gjør det særlig i brevene sine, ja, han skriver bare brev, men altså i Kolossebrevet og Efeserbrevet, så sier han blant annet i Kolossebrevet: la da det jordiske i dere dø. Hor, urenhet, lidenskap, ondt begjær og grådighet, som ikke er annet enn avgudsdyrkelse. Det er tydelig at Paulus, han kaller en avguds
dyrker det menneske som lever ut fra sin fallne natur. Og som gjør det til et mål i livet å leve ut seg selv fullt og helt. Der hvor lystne har overtatt herredømme i et menneskes liv, der formaner apostelen Paulus kirken til ikke å leve sånn, fordi det er avgudsdyrkelse. Og det gjør han tydeligere i Efeserbrevet, hvor han skriver, for dere skal vite at ingen som driver hor, lever i urenhet eller grådighet, skal alle arve Kristi og Guds rike. Dette er jo avgudsdyrkelse, sier han også der. La ingen narre dere med tomme ord, for slik gjør at Guds vrede rammer de ulydige, gjør ikke felles sak med dem. Dermed har Paulus ikke pekt på avgudene i templene rundt omkring, og de andre religioner og slike ting, men han har pekt rett inn på våre egne hjerter, og sagt at det er der inne avgudene bor. I begge disse tekstene nevner Paulus grådighet, og jeg har lyst til å ta fram det, fordi det er en synd og en dødssynd som står i motsetning til dyden kjærlighet. Kjærligheten søker ikke sitt eget, skriver Paulus i Kjærlighetens Høysang. Og det er nettopp det grådigheten gjør. Den søker sitt eget, seg selv. Og grådighetens Gud heter meg og mitt. Og slik peker Paulus på egenviljen som selve essensen i avgudsdyrkelsen. Den springer ut ifra den. Katekismen, den definerer avgudsdyrkelse sånn. Avgudsdyrkelse består i å gjøre noe som ikke er Gud, til guddom. Veldig enkelt forklart. At bare Gud er Gud, og bare Gud skal være Gud. All avgudsdyrkelse består i å gjøre noe som ikke er Gud, til guddom. Men vi er enda litt i det åndelige hjørnet. Når kristne bekjenner hva som er synd i eget liv, og påpeker hva som er synd i kulturen, hva er det vi gjør da? Jo, da avslører vi avgudene i vårt eget liv, og vi avklærer demonene i samfunnet. Da står vi ansikt til ansikt med den åndsmakt som i sin tid førte mennesket ut av paradiset. Den åndsmakt som fornekter Gud, og som vil gjøre mennesket til Gud. Og dette å gjøre mennesket til Gud, det har jo vært et prosjekt for den fallende skapning siden paradiset. Så det er ikke en ny dato. Men kulturer har kommet og gått, og med utviklingen av modernismen på 1800-tallet så får vi etter hvert et kulturskifte i Europa som går fra den kristne humanismen til en ateistisk humanisme. Preget av tenkerne som Feuerbach, Marx og Nietzsche blant annet, som angriper den kristne tro og vil ha en humanisme uten Gud. Det finnes bare en makt som er sterk nok til å frelse oss fra oss selv. Den makten er Jesus Kristus, og det å bekjenne våre synder for ham, det er å knuse avguder. Og det å bekjenne sine synder for ham, det er gledens og frihetens vei til syndenes forlatelse, liv og salighet. Og det er troens og livets vei for den kristne, og det er oppfyllelsen av det første bud. Så derfor vil jeg si, vil du oppfylle det første bud, ja vel, så bekjenn dine synder og følg Kristus. Dette var kanskje den åndelige delen i kveld. For problemstillingen i kveld er knyttet til det å leve som kristen i vår tid. Og så har jeg tenkt litt på den overskriften Gud i multikulturalismens tid. Multikulturalismen, det at vi lever i et flerkulturelt eller multireligiøst samfunn. At vi lever i et samfunn med til dels vidt spekter av ulike normer og til dels motsetningsfylte verdier. Det bringer riktig nok et sett problemstillinger på banen i vårt samfunnsfellesskap som vi som kristne må forholde oss til.
Og det som det reiser som samfunn og som samfunnsfellesskap, det hva skal vår kultur, det som er limet i det fellesskapet som knytter oss sammen som samfunn, som nasjon, hva skal det være? Hva skal vår kultur som samfunnsfellesskap være? Hva skal vår kultur ta vare på? Hvilke tradisjoner og verdier det i vår kultur som vi kan eller vil stå sammen om som nasjon? Multikulturalismen utfordrer innholdet i dette. Ikke minst dette viktig med tanke på den oppvoksende slekt, som i møte med det flerkulturelle også skal finne ut hvem de som troende mennesker, hva som sant, om de kan gjenkjenne det sanne i kulturen. Og det i møte med nettopp dette, sannhetsspørsmålet i kulturen, at også budet «du skal ikke andre guder enn meg» blir aktuelt i en større kontekst. Hva det i vår kultur som bekrefter Guds vilje, som sant, edelt og ærevert, som Paulus sier at vi skal ta vare på? Men selv om dette utgjør en utfordring, så jeg personlig av den oppfatning at multikulturalismens krav på endringer i vår norske kultur og den generelle kulturelle tilpassning til et større kulturelt mangfold av religioner og kulturer, det en problemstilling som den katolske kirke har et godt grep om. Kirken ikke fremmedfintlig. Kirken ikke kulturfremmed. Tvert om. Og skulle noen komme til oss som vi opplever som våre fiender, så Kristi kall å elske dem. Og vi har en årtusenlang teologi og strategi til å leve godt side om side med ulike kulturer og religioner som kirke. Kirken til tider eid kulturen, og definert europeisk kristen monokultur. Den tid forbi. Men kirken også vært og i de fleste steder i verden en minoritetskultur. Og slik sett utgjør ikke multikulturalismen noen overhengende fare for kirken som et troende og verdimessig forankret fellesskap, for vi har kirken. Kirken kan på ulik måte eksistere i alle ulike kulturelle, politiske og religiøse forhold. Det gjør den i dag, og det har den alltid gjort. Så desto mer jeg har tenkt på dette med multikulturalismen som utfordring, med tanke på sannheten i tiden, og med tanke på kulturen vår, så har jeg blitt dratt mer og mer mot et annet fenomen i vår tid, som kanskje burde vært i overskriften i stedet for multikulturalismen. Kanskje burde overskriften vært Gud i sekularismens tid. Fordi sekularismen, etter mine begreper, utgjør et langt større utfordring for kristenheten enn multikulturen gjør. Og for kirken som fellesskap enn flerkulturelle forhold. I arbeidet med foredraget har jeg likevel innsett noe jeg tror viktig å erkjenne. At det en synergi mellom det multikulturelle og sekularismen, som sammen en giftig blanding. Kombinasjonen av en sekularistisk behandling av multikulturen, ikke en katolsk behandling av den, men en sekulær behandling av den, den giftig. For den tegner opp et bilde for oss som egentlig apokalyptisk. For sekularismen bruker multikulturen, dette at vi har blitt et samfunn med ulike verdisett, normsett, religioner, som brekkstang til kulturell utsletting. Der den kristne kulturarv under et formidabelt trykk. Fordi sekularismen vil, på grunn av det religiøse mangfold, dette noe av sekularismens vesen, og kan den defineres på flere måter, men vi skal tegne med bred pensel, så noe av sekularismens hovedmål å skyve religionen ut av det offentlige rom og eie det kulturelle verdihegemoniet på sekulære premisser alene. Og da har vi røster
som representerer dette. Helt nylig sa den danske statsministeren Mette Frederiksen: Gud har vikeplikt når demokrati og religion er på kollisjonskurs. Dette er sekularismens ansikt, helt usminket. Gud har vikeplikt når demokrati og religion er på kollisjonskurs. Med et sånt utsagn: hvordan skal vi bygge bro, respekt, forståelse, toleranse og se det menneske som kommer til vårt land som en pilgrim på vei mot en sannhet, hvis det er porten de møter? Din Gud har vikeplikt, for her gjelder sekularismens verdi. Denne kulturelle utviklingen som vi ser reiser nemlig spørsmålet om hvordan vi kan leve som kristne, og da er jeg snart sagt snart ved spørsmålet ved åpningen. Hvordan vi kan leve som kristne i det offentlige rom under dette trykket, og med vår tro og våre institusjoner som kirke og som enkeltindivid offentlig kan leve og bekjenne den kristne tro som sannhet i samfunnet vårt. For vi trenger institusjonene. Den viktigste årsaken til rask sekularisering av vårt samfunn kan skje gjennom skolen, og nå jobber jeg med utviklingen av KRLE-fag, og det var jo kristendomskunnskap fram til 1997. Og det var fortsatt kristendomskunnskap, da var den evangelisk-luthersk forankret også, men etter 1997 så var det så kristendom det sentrale i faget fram til 2002, og så har det gått gjennom rettsapparat og mange ting, og så nå er det at det skal være objektivt, pluralistisk og nøytralt på alle måter, kritisk, og ingenting er sant. Så religion skal utviskes av kulturen gjennom det sekularistiske grep. Har den kristne sannhet lenger sin kulturelle plass i det offentlige rom? Og kan vi, ikke bare privat, men offentlig, innrette våre liv og forplikte våre fellesskap på denne sannheten som vi tror på? Ennå kan vi i vår tid og kultur gjøre det. Men jeg har nylig tatt en liten studie i den juridiske utviklingen på dette feltet, og den er litt skremmende. For byråkratene har jobbet i det stille med jussen, som forsvarer institusjonelle rettigheter, og den er svekket det siste tiår på punkt etter punkt. Og det er svært lite som står igjen av det vern som vi tenkte forsvarer minoriteter religiøst begrunnet institusjoner i Norge. Hvor lenge paragrafen i arbeidsmiljøloven står der, er også et åpent spørsmål. Så kanskje vi tror at vi lever i en trygg borg, men vi gjør egentlig ikke det hvis vi ser på den politiske og juridiske og ideologiske utviklingen i Norge på sekularistiske premisser. Gud har vikeplikt når demokrati og religion er på kollisjonskurs. Jeg tror mange vil komme til å sitere henne i fremtiden med tilslutning. Samlet sett gir derfor den multikulturelle og sekularistiske utfordring et bilde av problemstillinger som rører ved oss som troende individer. Og vi kan gjerne spørre oss selv, hva gjør det med oss? Hva gjør det med oss når vi lever i et samfunn som stiller kristen tro, etikk og praksis under press? Det er kanskje det mest interessante i dette. Hva gjør det med oss når vi lever i et samfunn der vi har et åndsklima som setter oss under press? For på mange måter så står vår tid med begge beina plantet i en kultur som ikke er nå helt ved veien hvor dette multikulturelle samfunnet skal ta oss. Vi har ikke havnet i det totalitære, heldigvis, og vi må for all del ikke havne der. Men faresignalene, de er til stede, og alarmklokkene ringer i hvert fall i mine ører når det gjelder det. Vi må nesten ta en tur innom politikken. Høyredreiningen i politikken drømmer jo om nasjonalstatens enhetskultur og peker ut islam som den store trussel i Europa. Det er narrativet. I stor grad. De venstreorienterte omfavner multikulturen, jeg vil si tilsynelatende, men utpeker samtidig enhver religiøs motstand, for eksempel da, mot
kjønnsnøytral kjønnsideologi, det kristne menneskesynets krav om fosterets rett til liv, eller kristne private institusjoners institusjonelle frihet, som en reaksjonær samfunnsfiende. Dette rammer særlig hardt tradisjonell kristendom, fordi at vi forstår jo fortsatt at muslimer enda ikke er blitt så sekulære som oss. Vi ser det tydelig i høstens debatt, som gikk i særlig i den kristne dagspressen, om grensene for kristen sjelesorg og veiledning i forhold til samlivsetikk. Vi ser det i debatten om friskolen og deres institusjonelle rettigheter, og selv om jeg ikke er i Indremisjonsforbundet, så har jeg stor sympati med den folkehøyskolen nå som får pryl i media. Vi ser det i debatten om abort, og vi kan kjenne på åndskampen, bioteknologi og eutanasi. Vi ser det i debatten om innhold i skolens religionsundervisning, og vi får elementer av denne intoleransen i forbindelse med den årlige julefeiringen, som vi ikke lenger helt vet hva vi skal gjøre med. Vi erfarer en tiltagende stigmatisering av den kristne kulturarv, og utstempling av mennesker som bekjenner den kristne tro i ord og handling. Og vi erfarer at det kulturelle trykket gjør at mange opplever at kravet til kulturell og verdimessig tilpasning blir for tøff. For det er der jeg stiller dette spørsmålet, hva gjør det med oss? Det er mange som tilpasser seg nemlig. Og med dette trykket så er det formidabelt vanskelig å stå uten å ha en kirke, og en pater, og en biskop, og en pave med på laget. Det er vanskelig å være kristen i utakt med tiden. Det blir rett og slett for vanskelig å bekjenne Kristus som Herre med alt det innebærer i å følge ham, og ta vare på hans ord, og bekjenne kirkens tro i det offentlige rom, fordi stigmatiseringskreftene er så formidabelt sterke, og vi lever i en tid der sosiale medier er med på ytterligere å forsterke disse mekanismene. Er vi kristne i stand til å gjennomleve og motstå det kulturelle trykket vi utsettes for? Kristne har overlevd i mange ulike kulturer og under mye forskjellig politisk trykk og press, som har vært mye sterkere enn det vi opplever nå i våre dager. Så svaret på det er ja. Men vi ble minnet om det i dag, i dagens helgen, at noen har blitt martyrer på annet vis enn at de bare har vitnet om sin tro, men de har vitnet med sitt blod om denne sannheten, og de viser alltid kirken vei. Er vi kristne i stand til å gjennomleve og motstå det kulturelle trykket? Eller vil også de som bærer kristendommen tilpasse troen og bekjennelsen til kulturens krav, slik Kristus selv da blir omskapt i kulturens bilde? Og egentlig så er det noe av kjernen i spørsmålet, du skal ikke ha andre guder enn meg, og bekjenne Kristus som Herre. Den kanadiske filosofen og samfunnsviteren Charles Taylor, han analyserer vår tid stadig vekk og skriver bøker om det, og så legger ut foredrag på YouTube. Masse spennende å finne der. Han kaller disse tendensene til polarisering i samfunnet vårt, som man da ser i Kanada og Europa særlig, altså Nord-Amerika og Europa er liksom hans felt særlig, og han sier blant annet at han ser på utviklingen i våre samfunn som skremmende. Han kaller de livstruende. Og hvis du har hørt og lest Charles Taylor, så vet du at han er en forsiktig mann. Han bruker ikke nødig store ord. Men jeg spratt litt når jeg hørte han sa life-threatening. Livstruende. Han mener det bokstavelig talt at kulturen vår er i ferd med å ha problemstillinger som den ikke lenger nødvendigvis klarer å takle. Og så får man en kulturell utvikling som vi har sett før. Polariseringen mellom fascismen og kommunismen har skjedd for ikke alt for lenge siden. Akkurat den vil ikke kanskje gjenta seg, men noe ganske lignende kan skje. Taylor advarer særlig mot to ting, og det er det han kaller stereotypisering av grupper, og da også underforstått også de kristne. Stereotypisering som igjen fører polarisering med seg.
Det var det man gjorde med jødene. Man stereotypiserte de og laget karikaturer av de, sånn at man lettere kunne ta avstand fra de og hate de. Også kristne i ferd med å føle at de blir betraktet delvis på en karikert og stereotyp måte. For har man først skapt denne stereotypen og karikaturen av en kristen, så er veien kort til det andre som Charles Taylor advarer mot, nemlig scapegoating. Da peker vi ut syndebukker for det som er feil i vår kultur. Dette er de som enten diskriminerer, eller driver og hater, eller som er årsaken til at vi har andre problemer. Og man trenger ikke engang å være skyld i det i det hele tatt, men er man blitt en samfunnsfiende, ja vel, så kan man legge skylden på dem. Scapegoating. Så disse to tingene, stereotypisering, eller karikering og scapegoating, det er de to mekanismene Charles Taylor advarer mest imot, og som han ser skjer, og som han sier at vi skal være oppmerksom på. For får du minoriteter som er syndebukker i en konflikt, så er veien kort fra staten til å utøve sanksjoner. Faren er, sier Taylor, at vi drives i en retning der fellesskapet, altså det vil si majoritetskulturen, mener å identifisere minoriteter som ikke hører hjemme i vår kultur. Og så definerer man den gruppen ut. Og det er legitimt å definere gruppen ut. Så sier han det kan være etnisk begrunnet. En etnisk begrunnet avvisning, det var det vi hadde med antisemitismen. Eller det kan være en etisk avvisning at verdigrunnlaget er så forskjellig at man definerer minoriteten som bærer et verdigrunnlag ut også av kulturen og scapegoater den. Disse posisjonene kaller Taylor for det kulturelle ubehaget. Han peker på kampen om hegemoniet som må skje på et sunt grunnlag, men som i denne polariseringen kan nettopp utvikle seg usunt. Taylor avdekker i denne sammenheng det han ser på som et forholdsvis nytt og særlig tidstypisk for vår tid, nemlig det han kaller mistenksomheten ovenfor det religiøst begrunnede. Samfunnet er blitt så sekulært at det ikke lenger kan det kristne narrativet. Det er unge voksne mennesker i dag som er vokst opp i den norske kristne kultur og ikke kan gjenfortelle juleevangeliet. De kan ikke den kristne grunnfortellingen, har ikke peiling på hva kristendom går i, leser sosiale medier om at kristne er homohatere, og er med på å stigmatisere en gruppe bare på grunnlag av det. For eksempel, noe som overhovedet ikke er sant. Men det er narrativet. Mistenksomheten overfor det religiøst begrunnede. Når vi hører argumenter som at dette hører ikke hjemme i 2019, eller dette hører ikke hjemme i 2020, det er et veldig slående argument, det er ikke noe argument overhovedet, det er bare en generell avvisning som nettopp sier at du hører ikke hjemme her. Alt jeg har sagt til nå rører ved det underliggende spørsmålet. Hvordan kan vi som kristne overleve, som bekjennende kristne, under dette kulturelle trykket? I hvilken grad kreves det kulturell tilpasning av oss på områder som griper dypt inn i vår egen tro, vårt åndelige liv, vår religionsfrihet og vår plass i kulturen som vi er en del av? Og hvordan kan vi være tro mot vår tro uten å bryte det første bud? At Kristus er Herre i mitt liv, og han vil jeg følge, enten kulturen er med meg eller mot meg. Dersom troen vår og verdiene våre oppleves i utakt med tidens normer, og vi kjenner at dette gapet bare blir større og større, noe jeg tror særlig unge mennesker opplever, da er det fristende til å foreta denne kulturelle tilpasningen og tenke at det er ikke så nøye med kristentroen og moralens plass i vår kultur, eller som mange faktisk gjør. De redefinerer kristendommen. Det er en utbredt ting. Og mange teologer går i spissen for å redefinere den. Det finnes utallige forsøk på dette i nyere tid, der kristne og til og med hele kirkesamfunn tilpasser seg og den offentlige religionen til tidens normer og krav. Til og med det personlige gudsbegrepet
kan byttes ut med et spiritualistisk og eksistensiell gudsbegrep, der egentlig kristendommen handler om å være snill og grei. Jeg ble nylig gjort oppmerksom på en bevegelse i Sverige som lever der og har stor oppslutning ut fra det jeg har klart å spore opp, som veldig tidstypisk for akkurat det jeg nevner nå. Den heter Kristendom bortom Gud. Kristendom bortom Gud. Der de ser på Gud, ikke som Faderen, Sønnen og Ånden. De må gjerne kalle Gud det, men det ikke så vesentlig. For Gud ikke en person. Han en prosess i kulturen. Vi bejakar en prosess som strever mot et ökat förverkligande av kärlek och fornuft i det mänskliga livet. Detta är kristendom bortom Gud. Andra, och det är en väldigt stark bevegelse nå i västen, och den hämtar inspiration från olika tider i kyrkohistorien, men det är de som knyter kristentroen upp til en ren universalistisk tenkning. Og de som ikke er fortrolige med det, så betyr det grovt sett at alle religioner er like sanne, alle kommer til himmelen, og frelse handler om sosial frigjøring fra undertrykkelse. The social gospel. Det er blant annet frukter av det kulturelle trykket at sånne bevegelser får vinne i seilene, fordi det er ikke motkulturelt. Det er noe som kan tilpasse seg sekularismen. Den katolske kirke gjør ikke det. Den kan ikke tilpasse seg på den måten. Den katolske kirke er samtidig et levende og troende fellesskap som kan utvikle seg. Det er også viktig. Men den katolske kirke, i motsetning til blant annet protestantismen, kan bare nytolke tidens utfordringer i lys av tradisjonen. Det betyr at vi trenger lengre tid på å gjennomtenke den, og det betyr at vi også må si ja og nei til de ulike kulturelle utfordringene vi møter som katolikker. De kulturelle utfordringene vi søker svar på kan ikke redefineres annet enn i overensstemmelse med den overleverte tro. Og likevel så må vi alltid ta og løfte opp tidens dilemmaer og løfte dem i kirken. Fordi kirken skal, med den hellige ånds hjelp, finne fram til fylden av sannheten. Det gjør at kirken er slik Chesterton sier det, the only thing that frees a man from the degrading slavery of being a child of his age. Kirken er det eneste som frigjør mennesket fra å være slave og barn av sin egen tid. Og så er vi jo da samtidig kalt til å være samfunnsborgere. Og hvordan kan vi kristne være gode samfunnsborgere i en multikulturell tid? Det kan vi være med å være evangeliske, misjonerende, gjestfrie, tolerante, overfor de fremmede og de som ikke deler vår tro, kan vi vise den samme kjærlighet som vi viser våre kristne søsken. Men hvor går grensen for hva en kristen kan akseptere av en statsmakt? Når det vi ikke kan være med? Vi kan selvsagt ikke redefinere troen, vi må dele kirkens tro. Men hvor det vi også må sette grenser for hva vi ikke kan være med på? Og denne tematikken og problemstillingen om kristnes forhold til samfunn og kultur og statsmakt, den jo heller ikke av ny dato. Dette var høyst aktuelt problemstilling fra dag 1 i kristendommens historie. Og vi finner mønster og forbilder på hvordan kirken har møtt staten allerede i apostlenes gjerninger. Det kan være grunn til å minne om noe av det pater Øystein Lund sa på katolsk råbrød. I høst han understreket at apostlenes gjerninger er en bok der vi får innsikt i hvordan de første kristne søkte sin identitet i kjølvannet av erfaringene av Kristi oppstandelse. For der i apostelgjerningene så kommer spørsmålstillingene, hva det å være kristen? Ja, de hadde erfart Kristus og hans oppstandelse, men hva dette mer? Hva det å være kristen i kontrast til det å være jøde? Vi jo ikke lenger bare jøder. Hva vil det si å være kristen i kontrast til det å være hedning? Vi jo ikke lenger hedninger.
Hvordan skal kristne leve som kristne mellom jøder og grekere? Helt til beinet av hva et kristent møte med en kultur handler om. Apostlenes gjerninger det første fortellingen som forteller hvordan de kristne både innordnet seg i samfunnet. Kristne var veldig samfunnslydige borgere, men også satte grenser for sin lojalitet og lydighet. Og strengt tatt så har jeg egentlig bare funnet en grense, og det kan sikkert andre utfylle i samtalen. Det en grense der de kristne ikke kan lyde staten. Det når den offentlige bekjennelsen blir satt hinder for. Den offentlige bekjennelsen av Kristus som Herre. Den offentlige bekjennelsen av evangeliet. Og i Apostlenes gjerninger kapittel 5 finner vi dette eksempelet der rådet i Jerusalem har forbudt apostlene å forkynne Jesu navn. Vi påla dere strengt at dere ikke skulle undervise i dette navnet, står det i apostelgjerningene. Og nå har dere spredt læren deres over hele Jerusalem. Og så heter det videre, men Peter og de andre apostlene svarte, en skal lyde Gud mer enn mennesker. Våre fedres Gud reiste opp Jesus, han som dere hengte på et tre og drepte, han har Gud opphøyd og satt ved sin høyre hånd som fyrste og frelser. Og dette vitnesbyrdet, det forkynte de i fengsel, det forkynte de på gater, det forkynte de i tempelet, i synagoger, og de kunne ikke la være å fortelle om det de hadde sett og hørt, og frimodigheten om å få vitne om den oppstandende, det var noe de ikke kunne lyde statsmakten. Og så har vi senere at de ikke kunne være med i keiserkulten, av samme grunn. Det gikk med andre ord en avgjørende grense for apostlenes lojalitet mot myndighetene der de ble hindret i misjonen. Eller vi kan si det med andre ord, grensen for lojalitet gikk der de kristne ble hindret i å bekjenne troen offentlig. Misjonen kirkens grunnleggende oppdrag. Kristus Herren, og denne bekjennelsen oppfyllelsen av det første bud. Du skal ikke andre guder enn meg. Gud i multikulturalismens tid ender ikke på noen ting. Vi skal være kirke, vi skal leve troen ut i hverdagslivet, og vi skal være frimodige, fordi det det vi kalt til å være. Og så har vi dette da prinsippet som apostlene kommer opp med, en skal lyde Gud mer enn mennesker, og det altså ikke et prinsipp som vi skal bruke i utrengsmål. Vi skal alltid være lydige mot Gud, men vi skal ikke alltid kjøre Gud foran oss. Kristne skal ikke dytte Gud foran seg i enhver sammenheng, nødvendigvis. Vi skal være mennesker som vitner om vår tro. Og som kristne skal vi være sant menneskelige og verdsette alt menneskelig i kulturen, og gjerne bekrefte det, alt det som godt i vår kultur. Og derfor så ser vi apostelen Paulus gå langt når han som misjonær ute og forkynner. Han tilpasser seg kulturen han kommer til. Og i kontakt med han forkynner derfor at kristne ikke skal være unødig til anstøt, hverken overfor jøder eller grekere. En kan være jøde for jøde og greker for greker, sier han. Og det er et viktig misjonalt prinsipp. Og når han kommer til de lærde filosofene i Aten, så går han inn på deres hjemmebane og misjonerer i den berømte Areopagos-talen ved å bekrefte tankens vei og filosofiens vei og verdi. Han bekrefter grekernes sannhetssøken. Han går langt ved å identifisere Gud med det som grekerne har reist et alter for, nemlig alteret for den ukjente Gud. Dette forbilder for oss til å leve som kristne i møte med en kultur som fremmed for Gud. Derfor så sa jeg innledningsvis at kirken har en strategi og en teologi å møte multikulturen, og multikulturen ikke det som farlig, så lenge vi har kirkens holdning til den, og ikke den sekularistiske holdning. Helt til slutt, må bare minne om andre Vatikankonsil, som omtaler de ikke-kristne religioner slik, i dekretet Nostra Aetate. Og nå siterer jeg. Fra gammelt av og til vår egen tid finnes det hos de forskjellige folkeslag en viss fornemmelse av denne hemmelighetsfulle kraft som virker i naturens gang og i menneskenes liv.
Ja, det finnes til tider en erkjennelse av den aller høyeste, eller også av Faderen. Denne fornemmelse og denne erkjennelse gjennomtrenger deres liv med en inderlig religiøsitet. Den katolske kirke forkaster intet av det som er sant og hellig i disse religioner. Med oppriktig aktelse betrakter den disse handlinger, handle- og levemåter, disse regler og læresetninger, som nok i mye avviker fra det kirken selv fastholder og fremlegger, men som allikevel ikke sjelden reflekterer en stråle av den sannhet som opplyser alle mennesker. Men kirken forkynner også at den skal bestandig forkynne Kristus, som er veien, sannheten og livet, i hvem menneskene finner religiøse livsfylde, i hvem Gud har forlikt alle ting med seg selv. Everything will flow from what you worship. Der begynte jeg, og der slutter jeg. Takk for oppmerksomheten.